Ny lodd og nye muligheter, det er Bjerke og V76, og Bjerke melder om 5 grader og tåke. Anders, kan vi stole på det? Jeg har vel mer å stole på dette her enn tipsa, tror jeg. Som regel er det det. Tåke er vel ikke helt sikker på at det blir. Har tipsa dine, Espen, vært i tåka det siste? Ja, litt opp og ned. Lørdag var det brukbart, men litt opp og ned. Vi skal melde klart, i hvert fall den gangen her, Hasse. Hva tenker du om treårsløpet som innleder omgangen? At det er et ganske så åpent løp på forhånd, synes jeg. Synes det er flere aktuelle hester som skal tidlig på her. Fire Ulikana vant sist, den setter jeg som en av de første på. Nummer 5, SMK Spirit, har gjort to bra innsatser nå. Tror det er mer å gå på for den sted. Så er det Nisa Netti som denne gangen her må gå bakfra, da, og at det kan kanskje være en liten fordel. Veldig spent på nummer 8, Real Superb, som satt litt fast i sin nest siste start og ble satt under litt press tredje sist. En toppstamme tingst som står kjedelig til, men som jeg synes er interessant. Så kan man gå eventuelt enda lengre. Ja, de først. Ja, Hasse fikk æren av å starte denne gang, så han får lov til å ha med de fire. Ja, han får vel få lov til det, tror jeg. Det var grei å dra på bongene, det. Real Superb, ja, gikk helt greit sist, synes jeg. Sanetti, den hadde ingen fordel av den tunge banen sist på Berken. Storvågt sett, som var god gangen for. SMK Spirit hoppet som vinner på Biri og fikk en fortjent seier sist. Jeg vil ha på nummer 1, Nicolain. Litt usikker på hvor mye det er å gå på for nummer 2, Gone in a Flash. Den har vært veldig enkelt fra dødens i Drammen sist, og så ut til å være en bra traver. Såpass bra at du vil ha den på? Ja, hvis jeg får lov, så tar jeg på den. Enig med Andersen det. Ja, du kan ta på den. Og så hvis vi skal ha på såpass mange, så kanskje noen melder med Wallen i Skvinnet, som har mye gallopp, men kan være en luring uten vanskelig å få den rundt tre. Så, den tar vi på. Den har kapasitet til å vinne et sånt løp. Greit. Da har vi 7 hester i første avdeling. Spanderer på oss litt der. Andre avdeling, monterløp. Veldig mange bankerspiller, 8 Mo Frygg. Hva gjør vi? Ja, det er jo de som møtte hverandre sist. 8 av 10 var ute mot hverandre sist, og proposisjonen er vel de samme. Mo Frygg som galopperte kort i den første svingen, og koblet et knapt grep til slutt da på nummer 5, Heimlioden. Det skilte ikke mye disse to imellom, så innsatsprosenten er litt interessante. 8 Mo Frygg i topp, men 5 Heimlioden var ikke så mye dårlig sist. Nei, hva tenker du, Anders? Nei, det blir enten å spille Mo Frygg banker eller dra på mange. Hadde vel god kontroll på Heimlodin sist, synes jeg. Så er jeg klar fordel for Mo Frygg for min del i hvert fall. Hasse? Jeg er egentlig enig med Anders, men jeg vipper dit enn at vi skal gardere løpet. Heimlodin, hvis han kom først runden fra mål sist, hvis han kan sitte litt lengre i ryggen, så tror jeg bare det er en fordel for 5 Heimlodin. Mo Frygg viste sist at han også kan galoppere. Ni Corio er jo så å si nesten travsikker i Monté. Jeg tror ikke han har tatt mange galoppstegene der. Nå har han fått et løp i kroppen. Og så har du 10 Sot som er jan og flink, og jeg kan se vinne. Det er 8-5 etterfølt av 9-10 i mine øyne. Litt uenighet i den andre avdelingen, så vi låter Mo Frygg få stå alene, så ser vi til slutt hvor dyrt det blir. Ja, altså, hvis vi skal gardere mange, altså, jeg synes det var knappere enn 8-5, men jeg har 8 første av gallopp og vant allikevel med Kvasnes, så det er favoritten min og er en alternativ banker. Da ser vi hvor dyrt det er når vi kommer gjennom løpet. Espen, du har bedt om et klipp som jeg vet Anders liker veldig godt. Ok, ja. Nummer 4, Karisma KV. Den er bra, og ja, nå vet jeg hvorfor han liker det. For dette er klippet fra hoppekriteriefinalen, hvor Karisma KV kommer inn i bildet der, mot den snutt i femte spor i utgangen av siste svingen, og avslutter bra. Det er jo hesten til Anders, da, og Ta Gudvild som vinner. Gangen etter oss er hesten ute på Momarken, er rask ut Karisma KV. Bare se her er den fossertighet og sprint første gangen nå. Jeg tror dette er en solid vinnersjanse. Det er 2 måneders pause, som gjør meg litt, like nesten 2 måneder, halvannen måneders pause. Gjør meg litt usikker. Jeg har faktisk nesten akkurat 2 måneders pause, for den var jo strøket sist. Så det er det som er usikker for mange, men hvis den er sånn som den har vært, så tror jeg han bare blåser litt etter å bli der. Hva tenker du, Anders? Nei, nummer 3, Tina Envelli, den på innsida, den er jo veldig kjapp ut den første biten, så henter jo ikke lengde på den, men Karisma KV er rask fra start. Det kan bli kjøring her. Jeg tror 11 Merle Simone er den beste, men hun har ikke startet på en stund og trenger muligens løp, men har vært ute mot tøffe konkurrenter i Sverige, så den kan komme hvis det blir tøff kjøring
i front. Hva tror du om Elve Møllers måne, Espen? Nei, jeg har ikke helt kontroll på det. Han har vært brukbar i Sverige og står bakspor da. Kan være enig i det at Tina Invalli kan kanskje ta imot, men jeg spørsmålet om han vil det. Brukbar? Det ikke en liten variant på deg der, Anders? Jeg litt sur nå, for det med Erlend Hestad, så sier du bare at det til han altså. Da må vi ha på. Da er det bare å ta på den. Så sier du at den brukbar? Ja, vi må lokke Espen litt på nattisen. Brukbar ut. Ja, nå ble jeg lei meg. Men Elve Møller Simone skal på, Anders. Ja, jeg synes det. Ja. Jeg enig i det. Karisma Kova, bra vinnersjanse. Men jeg litt spent på nummer 9, Miss Åslanda, som gjorde et ganske bra løp på Halmstad her i slutten av september. Da var det ganske tøff tempo hele veien. Ble brukt litt innledning vis der. Så det nummer 5 Wiki Peak som har fått et løp i kroppen i hamreregi, men 4, 9, 11 det første jeg vil ha på. 4, 5, 9, 11. Ja, det vel greit. Det greit når det Wiki Peak som går det døden sist. Litt redd nummer 3, Tina Invalli. Ja, tar vi sitter tett den etter så lang pause? Det vel filsomt om han gjør det, jeg tror det stesser du, men... Jeg setter den på forløpig, og så var det da ni Miss Åsland da, Horpestad inn på et par sånne kantballer her nå. Ja, jeg er ikke så gæren den heller, det er ganske lovende tre år som er. Greit. Fjerde avdeling, 6 Jackaroo, og She's My Dream, neste nummer 8, og så har vi også Tea Dreaming Princess, det mange fra Vestergårdsdalen der. Ja, det et åpent løp, dette, synes jeg. Altså, det er nummer 6, Jackaroo, da, som formen var 9 av 10 i fjor, har vunnet en del løp i år. Da. Det var noen måte She's My Dream, som du sier, som står i bakspål, har vunnet, det løpet som midtfjellet har kjørt. Nummer 5, Turbolin, det er ikke den satt fast med alt igjen sist. Det er rask ut, 3 Picos Boy, bra sist den, og du har Alexandria også, som har sluttet med en vinn ute i banen nest sist, og galopperte seg bort sist. Tea Dreaming Princess er bra når den i orden. Jeg synes det et åpent løp. Hvor jeg sliter med å skildre dem litt. Jeg har lyst til å lage jakt og smell. Ok, hvor mange vil du ha på da, Espen? 3, 5, 6, 8, og så var det et par til? Ja, en Alexandre og Sylvas oppløp nest sist da, mot Patricia Hastrup og sånt, som har kanonkul ute i banen da. Nummer 10, Dreaming Princess, for 1-20 er vanskelig, men det kan gå. Hva med 4 Migrations, som dere har snakket om ofte? Jeg har ikke voldsomt tro på det, men det klart at det en av dem ute der det jo. Greit, da har vi 6 hester. Kan alle de stå, eller skal vi plukke av noe her? Jeg har vel satt litt på, så vi har først så mange. 7 Perfect Tabak, som er lynrask for start på voltestart, kommer til å stikke til det tet. Vi har 4 Migration, jeg ville hatt på den. Selmas Classic med vis kapasitet, kan vel ikke se 9 og 11, men når vi har på så mange, så synes jeg vi bør gå helt ut, egentlig. Greit, det begynner å lukte banker nå på Mofrygg, i hvert fall. Ja. Hasse, jeg har ikke så mye å legge til her. Jeg mener at Jackaroo er en utgangshest, og så må man vurdere bongen i sin helhet deretter, men ja, det er greit. Fortsett du, Hasse, i femte avdeling. Det kan jeg gjøre. Her har jeg litt... Jeg har egentlig ikke noe spesiell hest jeg har veldig tro på, men 3 Torpa Mai, den tror jeg god nok feilfritt. Den viser voldsom fart mellom galoppene nå, men virker jo håpløs å få feilfritt rundt. Men jeg tror at hun har en bra vinnersjanse feilfritt. Nummer 5, NS Viras Lykke. Absolutt toppform. 8 Areta Mollin gjorde det bra mot ganske gode hester sist. 13 Veslekarmen, vært jevn og flink gjennom hele år. Og så må man gå langt deretter i mine øyne. Ja. Jeg tror på 5 NS Viras Lykke. Hvis det klaffer på veien for den, så tror jeg den speeder inn til seier. Gikk et bra løp i Vestøve med sist, fikk litt tøff gangen før, men har ellers vært solid. Men den må klaffe litt på veien. Ja, altså jeg er veldig drøp på 5 NS Viras Lykke. Så den var bra sist, og er i toppform. Rask ut, stå på innerfila, kommer sikkert en fin posisjon, og jeg vet ikke hvor mye den er spilt, da, men jeg så på det i går kveld, så var det ikke rørt helt tatt. Jeg har ikke spilt for så mye enda. 11 Lykkesar, den synes jeg har et bra løp. 13 Veslekar, men ny regi nå da, og så har den nummer 1 Mira. Jeg har ikke voldsomt tro på nummer 3 tår på meg, den galopperer hele tiden. 5 NS Niras Lykke, annet valg, Trav Galoppnytt, jeg vet ikke hva den er i Stalskriket. Jeg mener det kan være lodd her, da. Er det en hest man kan ta en sjanse på, eller er det for dristig? Men da er den stover. Hvis vi gjør det, så er vi i hvert fall helt sikre på at den aldri vinner. Så, ja, da, du sa de forlimende beina. De, du, så er det eneste mulighet for å få den, er at du har 3-4 hester her. Hvis du bruker en banker, så går det aldri for aldri. Du serverte her for noen uker siden. Varmbostløp, banker. Bellekaff. Bellekaff. Bellekaff, ja. Det var sykt, da. Hørte vi. Ok, vi, skal vi la de 4, er det en ok løsning? 3, 5, 8, 13.
Ja, men vi må jo begynne å redusere litt. Jeg tror vi må speede opp og gjøre noen justeringer til slutt, uansett på den bongen. 8, var den nevnt? Jeg nevnte det. Du nevnte den, ja. Ok. 11 nevnte jeg. Hva gjør vi i den 6. avdelingen, Anders? Ja, si det. Jeg synes det ikke noe spesielt enkelt løpet her, eller nummer 3, No Limit, Ella galopperte på voltestart sist, rask fra start, kommer muligens til å sitte i tet, og på en sprint så kan det gå, men 8, Konrads Willem, det en veldig god svensk hest som kommer tilbake etter en måneds pause. Har et egentlig et veldig billig løp her, har hevdet seg ganske bra i V75, lite spilt, men spor 8, det kanskje vanskelig. Det blir vel fort at vi må gå for No Limit eller Banker, tror jeg. Passe. Ja, jeg litt inne på det samme. Han står såpass fin til nå, jeg tror Oleg kjører ikke galt opp med den. Så han kan kjøre seg etter hvert til tet. Og jeg tror den beste sprinteren i løpet Superbøl, men den står vanskelig til i annen rekke, så da tror jeg prater med en veldig bra vinnersjanse for 3 No Limit eller og en alternativ Banker. Kan du støtte Espen? Jeg kan støtte det, men det er et åpent løp bak 8 Konrads Willem. Han var ute i Derbykval og gikk bra der så, i Sverige, så det er ikke noe dårlig lag det. Men det står vanskelig til 3 No Limit, eller står fint til å tro fort testen kommer seg til tett. Det er bra utveging på Konrads Willem, da røk 20 meter før Bøs Meras. Den har vært ute i tøffe omgivelser og er et bra objekt, men det er ikke noe førstevalgløp, og vi må ha en hest, så for meg så blir det No Limit Ella. Spor 8 sprint, vi har ikke råd til å doble, da blir det 3 No Limit eller LA alene i den 6. avdelingen. Finalen, vi har et par klipp vi skal gjennom her. Du kan starte, Anders, med ditt. Ja, det er for å vise at Day US er 20 meter bedre ute enn Kicking Classic. Og fra Jarlsberg sist, Kicking Classic holder akkurat unna fra tet. Vi ser Day US med høytomt avslutter bra ute i banen. Har gått jevne gode løp hele veien og er en garderingshest, men også dette løpet her er ganske åpent. Vi har Marzetti som jeg tror kanskje er den aller beste hesten på kapasitet, men var dårlig sist og gikk ut gangen før, da var den skommet og rullet og gikk i paska, men det løpet hesten gjorde på Biri tredje sist, det var veldig solid, så er Marzetti på det nivået der, så tror jeg rett og slett den vinner. Den har du sett nærmere på, Asse. Ja, den også en hest til som startet i det løpet på Biri som Anders er innom. Her går Marzetti døden, så det Hikko Depo som har kjørt seg til tet midtveis her. Kolle som kommer midt i banen her med Gukko Rå avslutter bra i det løpet her og har fin fart over mål. Don Vins er blant annet slått. Marzetti gjorde et kanonløp. Jeg tror at Marzetti som Anders er inne på er en ordentlig, ordentlig bra hest. Den tror jeg er en bra vinnersjanse. Så synes jeg nummer 7, Gukko Rå, er veldig, veldig spennende egentlig. Jeg har like stor tro nesten på begge to. Men hvorfor har Marzetti vært så dårlig de to siste gangene? Det er veldig usikker på, faktisk. Jeg er usikker på hesten. Ja. Hvor mange har vi lyst til å ha med da i finalen? Nå står 2, 6, 7 på vangen. Hvor mange flere trenger vi? Det er de 3 første valgene mine, og så er det noen Miss Sandrine Valley som er det neste valget, synes jeg. Blir ikke den mye spilt, og det er ikke greit å kappe Sandrine Valley, for han er ikke spesielt god, og jeg har ikke imponert i det eneste løp, så den kan vi godt ta vekk for min. Kan vi stå på 2, 6, 7? Ja, det synes jeg er fint. Da har vi 2 bankere, andre avdeling nummer 8, 6. avdeling nummer 3, og så har vi låst på 3 stribånd, og så må vi ned et eller annet sted i tillegg. 18,90, det blir for drøyt, ja. Vi må, ja, 18,90 er for drøyt. Stort forslag, 18,90. Om dere spleiser, spill på lag. Skal vi lansere noe for folket, så må vi gå litt ned. Da må vi ta vekk Tina Invelli, tror jeg, fra V76-3. Pause. Nummer 3, tredje avdeling. Hvor mye sparer vi på det? Så må vi ta en til et sted. Nå tok du vekk 4 her, da. Ikke gjør det, ja. Greit. Sånn. Snakket om det på lørdag, eller lørdag V75, og feilkryss. Torp og Mai, den kan vi satse på galopperer. Andersson tok inn 40 000 en gang, var det ikke det? Ja, det ble jeg med faktisk. Ja, Torp og Mai, den bare satser vi på galopperer. 3-eren i 5. avdeling. Ja, vi skal ikke vurdere Lareta Mollin da. 8. Sånn. 11.34, vi stenger butikken der. Er det greit, Hasse? Ja, jeg ville heller vurdert å tatt vekk 8 Lareta Mollin da i 5. avdeling kontra 3 Torp og Mai. Ja. Nå får jeg la Hasse få bestemme en gang, og la han bestemme nå. Ja, ok. Da gjør vi det. Ok. Jeg hadde lønt seg litt de siste uken. På med Torpavai, hest nummer 3. Ja. A med hest nummer 8. Hadde vi bare hørt på Patrice Hastrup hvis vi hadde hatt en bra uke, eller noen bra uker, men det gjorde vi ikke. Nei. Vinner Torpavai, da er Hasse konge. Vinner Aretha Mollin, da er den clown.
Ja. Her er herligheten 11.34. Vi starter 17.30 med hashtag V76. Da får du litt mer om omgangen på Bjerke, og kanskje et forsprang på de andre. Lykke til.